17. desember er en merkedag og en ny tidsregning i Gudbrandsdalen. Da åpner ny E6, og vi flytter E6-trafikken fra en gammel E6 med fartsgrense 60 og 70 km i timen til en ny vei med 90 km stort sett gjennom hele strekningen fra Frya til Sjoa. Men samtidig, og det er det som er så flott, da øker trafikksikkerheten betydelig. 9 av 10 trafikkulykker forsvinner 17. desember. Med den åpningen av E6 her, så kommer markedene vesentlig nærmere bedriftene i Gudbrandsdalen. Og det betyr et sterkere konkurransekraft, flere arbeidsplasser og mer bosetting i Gudbrandsdalen. Og det er veldig viktig både for næringslivet selvfølgelig og for kommunene. Åpning av ny E6 betyr 10 minutter spart kjøretid for trafikantene på E6. Det betyr i sum, hvis en summerer over hele året, at vi sparer faktisk noe som tilsvarer 300-400 årsverk. Og jeg vet i hvert fall ingenting som betyr så stor effektivisering som det å bygge ny vei. Når ny E6 åpner og vi fjerner trafikken fra gamle E6, da får lokalbefolkningen igjen sitt lokalmiljø. Da vil det være mulig å både gå og sykle og besøke naboen uten å bruke bil.